Wendy, ikke sov, vær så snill. Jeg blei bare så glad, jeg kunne ikke hjelpe. Wendy, ei jente er verdt mer enn 20 gutter. Synes du det? Ja, det gjør jeg. Så utrolig pent sagt. Da skal jeg stå opp, og du skal få et kyss hvis du vil. Peter vet ikke hva et kyss er for noe. Han tror det er en liten presang. Tusen takk. Og rekk frem Hanna. Vet du ikke hva et kyss er? Sier Wendy. Jeg vet det når jeg får det, svarer Peter. For ikke å såre han, gir hun han et fingerbøl. Det blir han takksam for. Får jeg gi deg et kyss tilbake? Spør han. Hvis du vil, sier hun, og ser ut som om hun venter seg et kyss. Men Peter gir henne ei eikenøtt.